opp. Og da tror jeg nesten alle må ha mikrofonene på, slik at de kan si ja. Og så er det kanskje noen som da får notert de som er med. Og da begynner vi nederst på listen som vanlig med Sølvi Gripsgaard Knudsen. Ja. Er til stede. Så har vi Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Roy Bø. Ja. Tore Helland. Ja. Kjersti Geitle Floen. Ja. Mai Irene Vergeland. Ja. Og undertegnet på plass. Da er vi alle sammen. Til opplysning så streames dette møtet nå, slik at det vi møtet vi går gjennom på Teams nå vil bli lagt ut for til offentligheten i ettertid. Det betyr også at det blir lagt ut i sin helhet, og hvis det er noen som ønsker gruppemøte eller annet, så må de gi beskjed om det. Da stopper Arthur opptaket, og så starter vi det opptaket igjen når møtet i så tilfelle starter opp igjen. Det er slik administrasjonen og utvalgsleder har avtalt at vi gjør det. Slik at det blir ikke noe redigering i hovedsak i etterpå, det blir i så tilfelle bare av en ren teknisk art for å få dette ut på en fornuftig måte. Er det noen som har kommentarer til det før vi nå starter på sakshandsamlingen? Kan jeg få se noe, Ståle? Vær så god. Det er ikke vanlig streaming dette her. Det blir tatt ut opptak, og så blir det via YouTube og så lenker til innsyn, slik at alle skal kunne gå inn og se det i ettertid. Så ikke ja. Helt det samme, men i prinsippet så er det jo vært tilgjengelig for alle. Ja, det var det som var. Et teknisk spørsmål. Vær så god, før vi setter i gang. Denne chatten der, ligger den også ute, altså blir hele bildet lagt ut? Med spørsmål til Arthur, kanskje? Ja, altså da vi ser noe, da blir kjent til å bli okay. Lagt ut. Ja, ja, men det spesifikke spørsmålet til Henrik, Arthur, det ja. Var, vil det som vi skriver i møtechatten også bli lagt ut som en del av filmen? Kan jeg få svare på den? Ja, la Tove Mette. Vær så god, Tove Mette. Vi har bare kjørt en test på dette her i dag, og alt det som viste i var jeg og Nora og Arthur som hadde møte. Så alt det som ble vist på høyre side, det som går på chat og alt dette her, det kom ikke med på filmingen. Nei. Det er kun bilder av dere og så da, det som ligger fremme nå da, fra websak, møte sakslisten. Ok, takk. Så skal vi får se på det etterpå. Vi lærer etter hvert som vi spiller inn, så ser vi. Yes, da har vi svar på det. Da tenker jeg at vi slår av mikrofonene de som ikke skal snakke, og så melder dere i chatten hvis dere ønsker å si noe i løpet av behandlingen. Og så må dere også da selvfølgelig være klare til å svare ja eller nei når vi skal votere over sakene. For å si det på den måten. Og så får vi se når vi skal organisere spørsmålsrunden når vi kommer til orienteringene. Da ser sakslisten ut slik i dag. Det er sak 1320, godkjenning av innkalling og saksliste. Sak 1420, godkjenning av møteprotokoll fra 10.3.20. Sak 15, tilsynsavgift for tobaksvarer fra 1.1.2020. Og sak 16-20, det er meldinger og orienteringer. Da stiller jeg spørsmål om det er noen som har kommentarer til godkjenning av innkalling og saksliste. Hvis den ønsker det, så skriver en seg inn i chatten. Det er ikke sett. Da går vi til avstemning. Og da bruker jeg lista vår i forhold til det. Vedtaket er... Vær så god. Vedtaket er da som følger. Sak 1320, godkjenning av innkalling og saksliste.
og vedtaket er innkalling av sakstavise vært godkjent. Da går vi til votering. Sølvi Knudsen. Ja, ok. Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Roy Bø. Ja. Tore Helland. Tore Helland. Ja, jeg har slått av lyden, men nå må jeg slå på igjen, ja. Ja, ja, og hvis du da slår av mikrofonen etterpå, så er vi glad for det. Da blir det mindre støy. Kirsti Geitle Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og undertegna svarer ja. Da er det samrøystes vedtak i sak nummer 13. Da går vi til sak 14. 20. Det er godkjenning av møteprotokoll fra 10.3.20. Er det noen som ønsker ordet i saken, skriv det inn i chatten. Det er ikke sett. Da starter vi på nytt voteringen. Det er sak 14.20. Det er godkjenning av møteprotokoll 10.3.20. Forslag til vedtak er at møteprotokollen blir godkjent. Da går vi til votering. Da starter jeg med Sølvi Gripsgård Knudsen. Ja. Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Roy Bø. Ja. Tore Helland. Ja. Kirsti Geitle Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og undertegnet svarer også ja. Da er den også samrøystes vedtatt. Da er det til sak 15.20 som gjelder tilsynsavgift for tobaksvarer fra 1.1.2020. Rådmann gjør slik framlegg til vedtak. Alver kommune sitt tilsynsavgift for salgsstader for tobaksvarer og tobakssurrogater til forbruker blir satt til kroner 3150 per år. For mellombelse salgssteder for tobaksvarer blir avgiften satt til kroner 630. Endringer gjelder fra 1.1.2020. Er det noen som ønsker ord i saken, så skriver vi i chatten. Så er ikke sett, kan vi da gå til votering. Da starter vi den. Da gjelder det altså sak nummer 15.20. Det er tilsynsavgift for tobaksvarer fra 1.1.2020. Framlegg til vedtak fra rådmann er som følger. Alver kommune si tilsynsavgift for salgsstader for tobaksvarer og tobakssurrogater til forbruker blir satt til 3150 kroner per år. For mellombels salgsstader blir tobaksvarer blir avgiften satt til kroner 630. Endringer gjelder fra 1.1.2020. Dette er en innstilling til formannskapet, så vedtaket er jo at helse- og omsorgsutvalget innstiller til formannskapet. Er vi da klar for votering? Det ser slik ut. Da starter vi på votering. Sølvi Gripsgård Knudsen. Jeg støtter forslaget. Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Roy Bø. Ja. Roy Bø. Ja. Ok. Tore Helland. Ja. Kirsti Geitle Floen. Støtter forslaget. Mairen Vergeland. Ja. Og undertegnet støtter. Da er det også samrøystes vedtatt.
Då har vi en sak igen, och det är sak 16 som är 20, som är meldinger och orienteringar, och då överlämnar jag ordet till administrationen vid Leni Dale, kommunalchef hälsa och omsorg. Önskar du spørsmål under veis, Leni, eller önskar du att vi ska ta spørsmålen till slut? Jag kan godt få spørsmål underveis, det er greit da. Hvordan vil du ha det administrert? Vil du at vi skal passe på at folk skriver inn i møtechatten, og så går jeg inn og sier at du har fått et spørsmål, eller ønsker dere å håndtere det selv? Nei, det er fint hvis du gjør det. Ja, da oppfordrer jeg folk til å gå i møtechatten hvis de ønsker ordet, og det er klart hvis dere skriver i chatten når det skulle gå meg forbi, så for all del åpne mikrofonen og si at her var et spørsmål som ble glemt. Dette er jo noe vi gjerne må gjøre en stund, så vi blir sikkert bedre til dette når vi har gått noen runder. Men da prøver vi med det, at Leni får ordet. Vi andre, vi muter mikrofonene våre, slik at vi får en god gjennomgang fra kommunalsjefen. Vær så god. Ja, nå prøvde jeg å dele et dokument her. Såg dere da? Ser dere da? Dokumentet? Nå ser vi det ikke, vi så det i sted. Ja, hvor er det blitt av da? Nå ser vi det, ja. Lene. Nå har vi det. Ja. Jeg skal orientere om tiltak og beredskap som vi har gjort i forbindelse med koronasituasjonen. Og da er det jo sånn at alt snudde jo på hodet den 12. mars, når regjeringen gikk, eller nasjonale myndigheter gikk inn og gjorde ganske mange drastiske tiltak. Og vedtak som gjorde at vi måtte snu oss rundt og rigge oss i forhold til å ta imot muligens mange koronasyke pasienter. Så det vi først gjorde var, og det hadde vi nå egentlig startet litt på før den 12. mars, sånn at et koronasenter var i drift fra 12. mars. Og koronasenter, det er for telefon, henvendelser for alle koronarelaterte spørsmål, som er åpent daglig, har også vært åpent i helgene, men vi har gjort litt tilpassning i forhold til hvor lenge åpningstiden har vært utifra behov. Da. Der er prøvetaking som blir gjort, og en har testet ganske så mange. Jeg tror det var snakk om 300 her rett etter påsken da, og nå har det jo økt igjen. Det vi har fått beskjed om er fra nasjonale myndigheter at vi skal øke testkapasiteten, og i løpet av mai måned er det et mål at 5% av befolkningen i kommunen skal kunne bli testet for covid-19. Så det holder vi på med å bygge opp et større senter. Det har jo manglet på utstyr tidligere. Nå, det får vi jo fra nasjonale myndigheter, både når det er klart med utstyr og når det er klart i forhold til nye testkriterier. Så det er blitt litt utvidet nå. Det har jo vært prioritert det som i over 65 år, og de som har symptom og helsepersonell, og nå er jo det utvidet til å gjelde ansatte i skole og barnehage og barn. Kriteriene for utviding her, det er forventet at vi får nå i begynnelsen av mai fra Helsedirektoratet. Vi har rigget en behandlingsavdeling for covid-19, og det vil si en sykehjemsavdeling i utgangspunktet, som vi har laget til på Såtabu og Servicesenter i underetasjen.
dersom det til vanlig nå er dagsenter for demente. Det var jo i utgangspunktet et sykehjem, sånn at det var ikke så veldig vanskelig å lage til den avdelingen. Og det jeg tenker at de som kommer fra sykehus, eller kommer for så vidt fra heimen, som har påvist covid-19, som vil få plass der, samtidig som de har et hjelpebehov og ikke da kan ivaretas i heimen. Ja, og så tenker vi også at for den avdelingen, den er veldig adskilt i to grupper med sluser imellom og på en måte nesten to avdelinger, sånn at en skal bruke den ene avdelingen der til å ha folk som er isolert i påvente av testsvar. Den avdelingen den er helt klappet og klart, men vi har ikke hatt noen pasienter der enda. I utgangspunktet så tenker en jo ikke å flytte pasienter fra ordinære sykehjemmer, at de skal få lov å være der de er og bli isolert på rommene sine hvis de får den sykdommen eller viruset. Men det vil jo alltid måtte bli en individuell vurdering. Så det er mulig at noen fra omsorgsbolig eller sykehjemmer vil bli flyttet til denne delingen, hvis det er tjenlig av smittevernhensyn. Og da selvfølgelig vurdert av lege. Og tenker jo kanskje spesielt ut i forhold til de som er demente og ikke klarer å forholde seg til en isolasjon på rommet. Så vil vi ved å flytte de der kanskje gjøre det bedre at ikke vi trenger å utføre tvang. Eller ha et tvangsvedtak, så det heter. Så har vi rigget til med noe som heter intermediære senger i sykehjem. Og det er egentlig senger som er sånn, hva skal jeg kalle det, sånn mellomværet. Det er sånn mellom sykehus og sykehjemsplasser. Altså du må behandle litt sykere pasienter på intermediære senger enn hva en gjør til vanlig i en sykehjem. Og det er alt utifra hva kapasitet som sykehusene har. Og der kan jo behandlingsnivået endre seg etter de prioriteringer som må gjøres i sykehus. Og det har vi lokalisert til Knarvik sykehjem med den kortisavdelingen der. Så i utgangspunktet så har vi liksom to senger som vi skal kunne bruke til det, og så kan vi utvide da ved behov. Det er 12 rom på denne avdelingen. Så har vi Radøy interkommunale bysenter, Ribben på folkemunne. Det er det etablert 2 smitterom som er mulig å bruke hvis noen der skulle bli covid-19 positiv. Kvasten, det er der som det er avlastningsavdeling for barn og unge innenfor habiliteringstjenester i dag. Den er også gjort klar for å kunne nyttes for brukere med påvist smitte som bor i bufellesskap, så ikke lar seg isolere i sin egen leilighet. Leni? Ja? Vi har fått et spørsmål fra Kirsti, så hvis hun vil stille det, så kanskje du må blå tilbake eller annet, sant? Det tør jeg ikke si, men vær så god, Kirsti. Jeg hadde bare lurt på hvor mange plasser har vi plass til på denne koronaavdelingen? Ja, det kunne jeg ha sagt. 16. Ok, så da er vi godt forberedt hvis det skulle skje, for i foreløpig har vel ikke vi noen smittete på sykehjem, sånn som jeg har forstått det. Nei, da kan du bare si at i talende stund, dette snur jo fort, men vi har ingen brukere i helse og omsorg i dag i Alver som har påvist covid-19, som vi vet om.
Nei, og så var du kom til Radio Interkommunale Bosenter. Det er jo et senter i psykiatrien. Ja. Der, som du sier, etablerte to smitterom. Men for oss som jobber der, så tenker vi at får vi smitten inn der, så blir nok alle smittet. For det er en, å bruke, få testet denne gruppen, det ser vi kan være vanskelig. Så vi har litt utfordringer i forhold til den gruppen der. Da. Men vi er veldig observant på det. Ja, det er jo en gruppe, men det er flere andre grupper også. Ja, jeg tenker psykisk utviklingshemme, da kan det sikkert være mange i den gruppen. Ja, en stor utfordring, men det som er det viktige er jo å forholde seg til basale smittevernrutiner og kunne isolere seg fort som noen utvikler symptom på smitte, altså symptom med luftveissymptom da. Ja, men for denne gruppen så er ikke det lett. Nei. Nei. Nei, jeg vet det. Ja. Har du fått dine svar da, Kirsti? Ja da, får du bare det. Takk. Ja, vær så god, Leni. Ja, for kvasten var jeg velkommen til da. I utgangspunktet så er det jo, det er jo avlastning i de lokalene, og der er det avlastning fremdeles, men noe redusert. Noen har valgt å ikke ha barna sine på avlastning i denne perioden, og noen får alternativ avlastning. Og så har vi noen andre lokaler som vi kan bruke som avlastning hvis vi trenger å bruke kvasten som smitteavdeling. Så er det luftveislegekontor, og da er det smitteverntiltak på alle legekontorene våre, så bortsett fra ett. De har etablert egne smitterom, og tar jo imot i utgangspunktet egne listepasienter med luftveissymptom på fastlegekontoret. Men vi rigger oss jo for en mulig stor økning, sånn at vi har klart alternative lokaler som vi kan få på plass i løpet av en uke hvis vi trenger også få etablere en sånn luftveislegekontor. Sånn som de kaller for luftveisklinikker i Bergen kommune. Disse hallene som de har etablert. Det er liksom på samme. Det er samme nivå, bare at vi kaller for luftveislegekontor. Så vi har jo sånn sett vært heldige som har fått tid på oss nå til å rigge disse her tiltakene så de er klare i forhold til når vi får brukere. Da har jeg to spørsmål hvis ikke noen andre har meldt seg, hvis du går tilbake. Ja. For det er det ene, hvilket legekontor er det som ikke har dette, og hva kan vi gjøre for at det legekontoret, eller kan vi gjøre noe for at det legekontoret også kan være et luftvekslegekontor for sine pasienter. Det er det ene. Det andre er, hvor er det vi er tenkt til å opprette slike luftveislegevakter? Og er det i så tilfelle med senger og full pakke? Ja. Luftveislegekontor, ikke luftveisklinikk. Luftveislegekontor, så det vil ikke være senger der. Jeg nevnte vel ikke, Nordhordland legevakt har jo også etablert seg med eget smittelegekontor og egen inngang. Og de har også satt opp et telt utenfor, sånn at de har rigget seg godt i forhold til det. Det er Lindås legekontor, som per i dag ikke har, det er ikke tjenlig å få til å ha et legekontor bare med luftveissmitte, for det at det har noe med tilkomsten til kontoret å gjøre. Det har ikke noe med lokaliteten inne. Og det mener jeg at vi kan håndtere bra, for det at de andre kontorene har rigget seg og har såpass kapasitet, og det samme har i forhold til Nordhordland legevakt, så er daglegevakt for alver. Så kan de pasientene komme der til i stand for etter avtale med
med den fastlegen til pasienten. Når det gjelder de nye lokalitetene, så er det tenkt, det står en rubhall oppe med bak Nordhålandshallen, som er brukt til lager i dag for teknisk avdeling, og det er den hallen man jobber med å få klargjort. Nei, men takk for gode svar. Ja. Da går vi videre da. Det tenker jeg er helt greit. Ja. Det har ikke kommet inn noen flere spørsmål. Ja, så bare si noe i forhold til kommunal kriseleding, KKL, så satte vi jo krisestab med en gang i dette problemstillingen kom i mars måned, i begynnelsen av mars. Og KKL, de håndterer jo all overordnet, altså situasjonen på et overordnet nivå, og kan planlegge tverrsektorielt. Det er som vi kaller for kontinuitetsplanlegging. Vi har hatt møte i KKL, og KKL er sammensatt av ledere fra de ulike sektorene, og ordfører og varaordfører. Ellers er jo oppgaven til KKL at vi skal se til å opprettholde samfunnskritiske funksjoner med de viktige støttefunksjoner, altså jeg. Og vi iverksetter oppfølging og vurdering av alle nasjonale og lokale tiltak som kommer. Og det har jo vært ganske krevende, fordi at disse her tiltakene, nasjonale tiltak, det endrer seg hele tiden, så en trenger å være på nesten 24/7. Det er sånn at i starten her så var det kriterier som gjaldt når jeg la meg klokka 12 om kvelden, og når jeg stod opp igjen klokka 8 om morgenen, så ville de endre seg. Eller når jeg skrudde på maskinen klokka 8, så ville de endre seg. Så det er ganske krevende å følge med og sikre alt dette, og det er viktig at det blir gjort via KKL. Og så er det gjort avtale med hotell og folkehøyskoler. Alvar og Vestland Hotel og de to folkehøyskolene Manger og Frekkøy, i forhold til at vi kan få nytte av dem hvis det er behov for flere lokaliteter. Og det trenger nødvendigvis ikke være til pleietrengende, men det kan også være behov i forhold til folk som trenger, som ikke kan isolere seg hjemme i vanlig bolig, men som egentlig ikke trenger et pleie- og omsorgsoppfølging mer enn tilsyn. Tjenestene våre, så har vi... Før du hopper videre, så har vi fått et spørsmål til KKL fra Mairen. Ja. Mairen. Ja, bare et spørsmål. Nå sier du jo at lederne i de forskjellige tjenestene er med, men jeg var litt nysgjerrig på det med det psykosociale kriseteamet. Er det noen derifra med, for eksempel, inn i disse møtene, eller hvordan er det? Nei, psykosocialt kriseteam, da sorterer jo inn under min tjeneste, min sektor. Så det er jeg som ivaretar da og følger opp hvis det er behov for det. Så da har vi også vært innom. Ja. Så det er kommunalsjefer, altså strategiske ledere som er der. For det er viktig at KKL, at vi er på et strategisk nivå, ikke går inn i driften. Da klarer man kanskje ikke å se helt fra et overordnet perspektiv. Men det blir jo tatt videre ut i tjenesten. Ja, fikk du svar på det? Var det greit svar, Magne? Ja da, jeg bare vet at i en del krisesituasjoner så kan av og til kan disse to operere litt på siden av hverandre, og at det noen ganger kan være dårlig
kommunikasjon imellom, så det var bare derfor jeg lurte på, men da er det jo på sett og vis sikret, selv om ikke du er med i kriseteamet, så, altså psykosocial kriseteam, så er det i alle fall en forbindelse der. Ja, da tar jeg det videre. Og som sagt, det har vært tema i KKL også. Ja. Så ellers så gir jo KKL flere ting alltid på seg, men dette er nå det viktigste her å overordne seg, ta med her nå. Og så har vi hatt i perioder her før påske, så hadde vi møte hver dag. Nå er det sånn at nå etter påske, eller andre veker etter påske, så har vi et KKL-møte i veko. Og så har vi et mindre KKL-møte hver dag med det var telefonen min som ringte. Så har vi mindre for helse og omsorg, oppvekst, kommuneoverlege og kommunalsjef for samfunnsutvikling og rådmann. Vi har alltid et statusmøte nå hver morgen for å se om det er nye ting. Og så blir KKL kalt inn til ekstra møte hvis det er behov for det. Ja, da var det de ordinære tjenestene da, så har vi jo, vi prøver jo å opprettholde så mulig normal drift som vi kan. Og i sykehjemmene så er det normal, ordinær drift så nær som. Vi har litt overbelegg, og da må vi ta høyde for i denne perioden. Vi må også, har også tatt høyde for at vi kan få enda større overbelegg. Dagtilbudene de ble jo stengt, det var jo fra nasjonalt hold. Og der blir brukerne fulgt opp individuelt. Det er jo av smittevernhensyn. Og vi har redusert avlastningstilbudet for eldre og for utviklingshemmede. Og det er i dialog med de enkelte. Det har ikke, noen har som sagt valgt at de vil ikke komme på avlastning. Eller foreldre har valgt at de ikke vil sende barna sine på avlastning i denne perioden. Og noen må vi opprettholde for det, at det er ikke mulig å få det godt nok avlastningstilbud. Altså det handler jo om de som er hjemme og trenger den avlastningen. Sånn er det jo. Dette blir jo hele tiden individuelle vurderinger, og vi ser at det har gått veldig bra til nå, men vi merker nå at det begynner å slite på enkelt, og vi må gå inn med mer tiltak. Spørsmål der, så er det ikke kommet noen, men jeg har et spørsmål. Når jeg sier at brukerne har vært fulgt opp individuelt, betyr det at de får det samme tilbudet nå som de har hatt, eller er det også et, for du skriver under det, redusert avlastningstilbud, men vi snakker vi om et redusert tilbud til disse som blir fulgt opp individuelt også, eller på, hva er det å bli fulgt opp individuelt? Nei, de som får avlastningstilbud for eldre, så kommer de jo inn på det oppholdet de skal ha, for å si det sånn. Og da, det er jo greit, sant? Men de som ikke kommer på avlastning, har valgt å ikke komme på avlastning, de blir fulgt opp i heimen, med alternativ tjeneste i heimen. Det samme gjelder i forhold til utviklingshemmer, så prøver en å følge opp og gi andre tilbud. Men det er ikke akkurat det samme som det ordinære tilbudet, det må vi jo si. Det gjelder jo også i forhold til dagtilbud. Det er klart at det er ikke samme tilbudet når du har et dagtilbud med flere samler og felles aktiviteter for besøk av tilsatte som har individuell aktivitet med dem. Det er jo ikke akkurat det samme. Så det er, vi prøver så normalt som vi kan, men der er jo en begrensning der. Det betyr at de som benytter dagtilbudet, har benyttet et dagtilbud før 12. mars, de får
tilbud om å bli fulgt opp individuelt og få besøk. Ja, men ikke i den grad. Nei, ikke den hyppigheten. Nei. Okay. Og det er der den individuelle vurderingen kommer inn. Ja, nei, men takk for godt svar. Det er litt viktig også å si at det ikke er alle som ønsker så mye heller. Fordi at de, mange er redd for smitte og vil helst ha liten besøk. Så er det personellet da, så har i starten, da var det jo andre karanteneregler enn hva det er nå. De har jo endret seg også veldig de første vekene, men dette her med utenlandskarantene, det gjelder jo enda. Og i begynnelsen så hadde vi vel opp igjen, det var mellom 80 og 90 helsepersonell i karantene på en gang. Og det er jo ganske mye da, for dette var mange som kom fra, hadde vært på ferie i utlandet. Dette var jo rett etter vinterferien. Men nå, når jeg sjekket i går kveld, så var vi nede i 3 i karantene. Men som sagt, dette er jo noe som kan endre seg hele veien. Vi har jobbet med rekruttering av ekstra personell, og der har jo vært ute på intranettet og i media at vi ønsker å rekruttere ekstra personell i forhold til å jobbe i den ekstra situasjonen som vi har nå. Og for Alver kommune så meldte det seg 90 personer. Men det viste seg at alle var jo ikke nye for oss. Det var en god del som vi allerede hadde inn i vikarpulene våre fra før. Og det var en del deltidstilsatte. Men så har vi har rekruttert inn 20 nye nå. Og de har fått opplæring i forhold til smittevern og da å jobbe med covid-19-pasienter. Vi har kjørt opplæring for all personale. Leni? Ja? Da har du fått et spørsmål underveis, kanskje ja. Vi skal ta det, for det ser jo litt todelt ut etter personellsaken, og det er Sølvi, vær så god. Ja. Ja, jeg vet ikke om det er akkurat på her jeg skulle stille spørsmålet, men du er jo inne på dette med at noen er i karantene, og da har vært mitt spørsmål, hvor mange er påvist smitte i Alver? Når jeg ser på Facebook, så er det mange som spør når det da har vært sagt et tall, ja, er det alt i alt, eller er det per nå? Og du kan svare når det passer deg. Ja. Ja, det er alt i alt. Det er så mange som har fått påvist covid-19 i Alver kommune. Og nå begynner det å bli så lenge siden at det er mange som er friske igjen av det. Men de friske vil også være med hele tiden i det smittetallet, for det er totaltall Alver kommune presenterer. Ja. Hvor mange som har vært eller er smittet på det midte tidspunktet. Hvor mange som har fått påvist smitte i Alver kommune. Men ikke hvor mange som har blitt friske, de trekker ikke de fra. Nei. Var du fornøyd med svaret, Sølvi? Ja, helt fint. Da kan du gå videre, Leni. Ja, opplæring av personalet. Der har en jobbet mye med opplæring, og dette med lære på avkledning og riktig smittevernutstyr og alt, og vi har kjøpt inn et e-læringskurs så alle ansatte skal gå igjennom. Og det er mange hundre som har tatt det. Jeg har ikke nøyaktig tallet, for det er det hver tjenesteleder som går inn i loggen og ser. Men det er i hvert fall sagt å gi beskjed om at alle skal gå igjennom det e-læringskurset. Vi har jo selvfølgelig både infeksjonskontrollprogram og ordinære kvalitetssystem i forhold til hvordan en ivaretar smittevernet i alle tjenestene våre. Og de er jo gjeldende. Nå er det covid-19, ellers det kan være annen type smitte, men vi har klare rutiner på dette. Så det er jo å ha en ny gjennomgang og en oppfriskning og på dette, for dette er jo
forventer i et mye større omfang enn hva det vanligvis er, om vi har et annet utbrudd av norovirus, eller hva det nå skulle være, andre virus. Der foredrog du deg et nytt spørsmål. Ja. Vær så god, Kirsti. Kirsti? Sånn, jeg var glemt å ta av høytaleren. Jeg er en av de blant mange som har tatt et kurs, og jeg håper flere vil ta det, for det er veldig gode kurs. Og så har du praksis da på arbeidsplassen etterpå. For det hjelper ikke å kle av og på seg ved hjelp av en video. Så det tenker jeg er like viktig, og så praktiserer det etter du er ferdig med kurset. Det var bare en kommentar til det du sa, Lenny. Ja, takk. Det var veldig bra. Det var fra et brukerperspektiv. Ja, ellers har vi satt inn HMS-tiltak for ledere og ansatte. Det vil si at vi har koblet på bedriftshelsetjenesten, sånn at det er telefonlinjer der som alle ansatte kan ringe til hvis de føler at de har behov for det og er utrygge i denne situasjonen. Og de har også tilbud om debriefing og sånn hvis den har vært oppe i situasjoner. Og vi har også gjort avtale med bedriftshelsetjenesten i forhold til hvis det blir en ansatt som blir smittet, så er det den smittesporingen den blir gjort av bedriftshelsetjenesten og ikke av koronasenteret, men at det blir en ekstern som det kan også følge opp personalet på annen måte. Du fikk en kommentar fra Mairen, vær så god. Ja. Ja, bare en kommentar til dette, fordi at vi jobber jo en god del med dette der jeg jobber på jobb, holdt jeg på å si. Så hvis jeg bare får lov å betone det, hvor viktig det er med det du kaller for debrief. Altså sant, liksom, folk er det forstått som kanskje altså, personalsamling av kortet underveis. Og at det vanligvis har en helt annen effekt, men det er ikke noe gale selvsagt i at en har en person på en bedriftshelsetjeneste og en linje en kan ringe. Selvfølgelig, det er ingenting gale i det, men den effekten den psykosociale støtten mellom medarbeidere har, den er jo nesten uovertruffen altså, på en måte, i forhold til andre mer sånne profesjonelle tiltak eller utenforstående tiltak. Så bare fikk lyst til å vektlegge det. Vi er jo utrolig heldige så foreløpig ikke har noen smitte, for jeg ser for meg at det kan bli krevende for både pårørende og personale, og særlig hvis det pågår over tid. Så vil jeg gjerne bare betone viktigheten av å eventuelt organisere seg på en sånn måte at en kan ha støttesamtaler en gang i veko eller et eller annet, dersom det blir en del smitte. Det ser vi mange eksempel på at har god effekt. Og så lurte jeg bare på, det er ikke helt konkret til dette, men om du kunne si noe om, er det sånn at en på et eller annet visst tidspunkt, for eksempel midt på sommeren, venter liksom høyeste kurve, eller hvor er vi på en måte nå, sånn det ser det, selv om det er vanskelig å spå om fremtiden og så videre? Ja, nei, jeg må jo nesten vise til sentrale myndigheter på det, sant? Det er jo Folkehelseinstituttet og helse direktoratet som jobber med dette, men det siste jeg hørte var jo at man regnte med at smittetoppen kom i sommer. Men alt er jo nå avhengig av, sånn, nå har jeg nettopp begynt å åpne opp igjen samfunnet, så det er jo da så spennende å se hvordan da vil ha utslag. Så da må jeg nesten bare vise til Folkehelseinstituttet sine prognoser på det. Ja. Et spørsmål da, Leni. Vil det si at smittetoppen kommer samtidig i hele landet? Ja, det er det de har sagt tidligere, men altså, ting endrer seg hele tiden, så det går nesten ikke an å referere meg på det, for du må alltid gå inn og se på hva er det siste nytt som ligger på
på nettsidene til Folkehelseinstituttet. Ja, men det var det siste jeg hørte da. Men det Folkehelseinstituttet, det forholder seg ikke til en smittetopp i hver enkelt kommune, men som en sånn landsbasissak. Sånn at ja. I prinsippet så kan vi få en smittetopp etter det som eller før i verste fall. Altså, sånn at dette er jo ikke ned på kommunenivå Folkehelseinstituttet opererer. Neida, de ser jo på et overordnet nivå, og dette vet jo ikke, kan ikke vi vite, for det at, som sagt, det har jo veldig mye med noen å åpne opp igjen samfunnet. Vi ser jo det at nabokommunen vår hadde ingen til, plutselig hadde de 36 og en hel bedrift ble stengt. Så ting kan endre seg veldig fort. Ja, når det gjelder, skal jeg gå videre? Vær så god. Ja. Når det gjelder personell, så har vi jo som sagt tilstrekkelig personell sånn som det er nå. Men jeg må også si at det er krevende tider. Man bruker jo mye mer tid med alle smitteverntiltak og hensyn som skal gjøres, sånn at Vi har måttet bemanne litt opp der vi har hatt mulighet til det. Og så er det sånn også at hvis det skjer en smitte på en avdeling eller en bruker, så vil det jo da generere mange ansatte i karantene med en gang. Så det er nesten, jeg kan nesten ikke tørre å si høyt at det går bra nå. Plutselig kan ting endre seg, og da er det vi har med i beregningen. Når det gjelder smittevernutstyr, så er det jo mye snakk om det i media. Og sånn som vi har organisert oss i Alver, så har vi et sentralt lager. Vi har en egen ansvarlig i kommunen som tar seg av det og tar alle bestillinger. Rapporterer inn en gang i veka via Altinn til helsedirektoratet i forhold til hvor mye smittevernutstyr vi har, hvor mye vi har brukt forrige veka, hvor mye det forventes å bruke i påfølgende veka. Og så sender vi inn bestilling, så får vi kommer det til et sentralt lager som er koordinert i Helse Bergen sitt opptaksområde. Så da kommer til et lager på Midtun, så da blir fordelt ut til kommunene og til sykehusene. Og så har det jo vært en god del diskusjoner på dette her også, for at de sier at fordelingsnøkkelen er 70% til sykehusene, for det er der man hadde forventning om at man trengte mest smittevernutstyr, og at den hadde flest pasienter der med covid-19, og så er det sagt 20% til kommunene og 10% til et beredskapslager. Men så er det jo sånn at det er jo kommuner, og ikke snakk om Bergen kommune, har jo hatt veldig stor belastning på sine tjenester, kommunale tjenester, i forhold til at det var mange smitter. Og da, i den koordineringsgruppen, så fungerer det sånn at når de melder inn at de har behov, så får de da utifra det lager. Det er ikke sånn at nei, det skal være 20%. De får da det som de har behov for. Så, men som sagt, det pågår jo ganske mye diskusjoner på dette her på sentralt hold. Og ikke minst dette med bruk av munnbind i de som jobber direkte med brukere i tjenesten. Og der sier jo Folkehelseinstituttet at egentlig nei i forhold til det. For de mener at for det første er det mangel på utstyr totalt i landet, hvis alle skal begynne å bruke det, og så er nytteeffekten, eller nytteverdien, liten i forhold til det. Men de har jo liksom... Jeg kan jo bare si at vi har jo prøvd å gjøre det vi har kunnet for å
prøve å få til å kunne bruke munnbind mer i tjenesten hos oss. Da. Men vi har tatt opp med fylkesmannen, og vi har tatt opp i den koordineringsgruppen. Og svaret er at det er, vi skal ikke bruke munnbind når det er friske pasienter og friske ansatte. Men jeg tror nok at kanskje det kommer noen endringer på det fra sentralt hold, om ikke så veldig lenge. Det har jeg tro på. Det er veldig oppe. Det har jo også stått veldig mye i media om at ansatte og tillitsvalgte har gått ut i forhold til at de mener at de bør ha munnbind. Ja, da har vi fått to spørsmål, Leni. Var du ferdig? Ja. Nå er det Mairen først. Vær så god, Mairen. Ja, det var jo egentlig i forhold til dette. Vi snakket jo kort om dette på det utvalgsleiermøtet også, sant? Mm. Og jeg er veldig glad for at det har vært tematisert i media, rett og slett. Fordi at en ting er jo å si at brukere er syk og personal, motsatt, altså at begge er friske på en måte, sant? Men det er jo det at det faktisk er personalet som bringer det med seg, og det er en stor belastning for både bruker av heimetjeneste og jeg vil tro på sykehjem og sånt også, at en vet ikke hva sosialt omgang den andre kan ha, og at en over tid ikke kan isolere helsearbeidere. En kan på en måte forvente at en er forsiktig, men en kan ikke forvente at en over veldig mange måneder, at helsearbeidere nesten lever isolert fordi at de går hjem til så mange eldre og syke på en måte. Og det kan jo hende at det er en placebo i det på en måte, og at det ikke er reelt, men det er i alle fall sånn jeg oppfatter de rådene fra Folkehelseinstituttet, så var vel de mer at, altså det, la oss si at en kumler masse med dette munnbindet selv, at det ikke var så mye nødvendigvis så veldig nytte i dersom smitten skulle gå fra bruker eller fra pasient til en selv, fordi at, sant, at når det er uvant, men når det er fra en selv til den andre, så har det en på en måte en større verdi kanskje. Så jeg vil håpe, jeg er ikke helt kjent med selvsagt, hva fylkesmannen kan si jo ikke i dette. Jeg tenkte jo, jeg forstod det jo sånn at kommunene hadde ganske store myndigheter selv i forhold til hva smitteverntiltak de ville gjøre. Og kanskje du kunne sagt litt grann, om det, og sett opp mot at disse her gode Janus, produktene snart kommer, som jo ikke er 100%, altså de er ikke brukbare på koronasenteret, for å si det sånn, men det kan være en beskyttelse både for personalet, men særlig for de andre, at ikke personalet har det med seg rundt omkring, for det er jo det som er så tragisk. Nå arbeider jeg litt med disse sykehjemmene i Bergen, det er jo det som er så tragisk der, og som er tung bør for personalet, men det er slett ikke kjekt for beboere som vet at de er prisgitt at mennesker som lever ute i samfunnet er innom de. Ja. Ja, og dette er jo, nå har jo Tyskland pålagt og at alle skal bruke munnbind eller ansiktsmaske ute i, når de er på butikker og offentlig transport. Så flere land begynner jo med dette, og det er sånne syddemasker da. Nei, dette jobber vi med, og vi er jo nødt til å forholde oss til, det er jo til sentrale myndigheter, hva de sier for at de skal levere ut og fordele smittevernutstyret. Så hvis vi begynner å bruke det så mer enn, altså til mer enn det som vi skal bruke, og vi bruker det jo i mange prosedyrer og situasjoner, selvfølgelig, men hvis vi bruker det mer enn det som er anbefalt, så vil jo det gi noe med beredskapen til resten av landet også, sant? Dette er jo en fordeling. Så dette, men vi har det oppe i tema med fylkesmannen, og vi har det oppe i den koordineringsgruppen for pandemi, så vi er med i Helse Bergen sitt opptaksområde. Den koordineringsgruppen for pandemi, den har et underutvalg for forsyning, som satt ned i arbeidsgrupper på, som jobber med dette og fordelingen. Og de har også undergrupper i forhold til personell, og holder på nå å opprette en
undergrupper for pasientflyt mellom sykehus og kommuner. Så vi er tett på i forhold til det som er i samarbeidet i regionen. Ja, da har jeg fortsatt Kjersti på talerlisten, men en kort replikk fra meg, Irene, da må den være kort. Ja, det gjeldt akkurat dette egentlig, fordi jeg kjenner til at på noen sykehjemmer i Bergen, så har tilsatte på en måte fått lov, hvis de vil selv, og på en måte lager seg sine masker hvis det oppleves tryggere for de tilsatte, med tanke på at de ikke skal bringe med seg noe inn. Kan du si noe om hva tilsatte sier i vår kommune om hva de ønsker? De tilsatte vil absolutt ha munnbind, og da vil jeg også, for å si det sånn. Det er ikke det går på. Og akkurat hvis en skal åpne opp for at de skal kunne bruke og lage sine egne, ja, men det kan også være en fare, for dette beskytter jo ikke fullt ut. Sånn, sånn at en ting er masker som du går med på bussen. En annen ting er når du er tett på i helsetjenesten, så gjør ikke den samme nytten. Men dette blir en faglig diskusjon som vi løfter opp videre i den koordineringsgruppen. Ja, da er det Kirsti, vær så god. Ja, jeg vil litt tilbake inn til helsepersonell. Det som blir litt diskutert er om helsepersonell står i fare for å ikke få ta ferien sin. Jeg vet at det er mange steder så ikke ferielistene er klare enda. Er dette noe dere har diskutert? Ja, for de ansatte så skal ferien, få de ferie som normalt. Og så hvis det blir noe endring for at situasjonen endrer seg, så finnes det jo regler i ferieloven og beredskapsloven i forhold til å kalle tilbake en ifra ferie hvis det skulle vise seg at det skjer en såpass stor endring. Men ellers planlegger vi som normalt å ha det senest drøftingsmøte med de hovedtillitsvalgte i går. Ok, ja da, vi som jobber i helsevesenet, vi må vel være litt i beredskap. Og så vil jeg til dette med smittevernutstyr. Vi er litt bekymret for at det er veldig lite smittevernutstyr i kommunen. Det kan jeg bare få si, det er det jo ikke. Det er jo ganske så gode lager hos oss. Ok, så hvis vi får smitte på en annen institusjon, så skal vi klare oss? Ja, absolutt. Ok, nei, men det var bra. Takk for svaret. Jeg ser de rapporterne hver veke, og jeg må jo si at vi skal klare oss godt en god stund. Ja, dette er noe som jeg håper blir formidlet ut til de ansatte og tjenestene. Ja. Ja, vi gjør det, og alle lederne har jo tilgang til å se den rapporten. Men jeg tror nok at vi blir jo sikkert engstelige av alt fokuset som er på det i media, sant? For det er jo ganske mye fokus på det i media. Det er mange utstyr. Nei, men takk for svar. Ja, jeg hadde gått igjennom det som jeg hadde på lysarkene mine, men så kom det noen spørsmål, Ståle, som du sendte inn. Ja. Har du svart? Jeg vet ikke om jeg har svart ut alt dette her, men jeg tenker jeg kan prøve litt. Nå har jeg innhentet fra alle tjenesteområdene, og det er jo veldig mange ansatte det er snakk om her. Så når jeg spør hvordan takler de ansatte dette, så er det litt vanskelig å si akkurat hvordan alle ansatte, sant? For det er så stor tjeneste, men i det store og det hele så takler de ansatte dette veldig bra. Det var mer kaotisk i begynnelsen, så ventende var, for alt var uklart for oss alle sammen, men det har vært en veldig positiv innstilling ute, og etter hvert som man har fått gitt opplæring og fått rutiner på ting, og
fått system på ting, så har roet seg. Ellers er det dette med usikkerhet og trygging fra ledersiden, det ser jeg, det er mye jobb for lederne. Det er viktig at lederne er tett på å følge de ansatte opp for å trygge dem i denne situasjonen. Og vi har jo satt inn det tiltaket med bedriftshelsetjenesten nettopp akkurat på bakgrunn av dette. Så det de rapporterer inn til meg i går er at stort sett så er dette bra, men selvfølgelig det er alltid noen som ikke føler seg trygg nok, men vi jobber kontinuerlig med det. Når det gjelder brukerne, hvordan de takler det, så er jo det jo forskjellig som alt annet. Men det jeg kan si er at hos legene, fastlegene, så har det jo vært mindre pasienter. Det gikk jo betydelig ned i starten. Det var, de ble nesten, legene hadde nesten for lite å gjøre. Fordi at det ikke kom pasienter, for de var nok engstelige for dette med viruset. Men det er nå begynt å ta seg opp igjen. Og legene har videokonferanser og e-konsultasjon. Og da er det en del ut av. Det er faktisk ganske mye ut av. Når det gjelder legevakten, så er vel det flatet ut mer som en jevn pågang der. Det er noen brukere ellers i tjenestene som har avlyst. De vil ikke ha hjemmehjelp for eksempel, eller de vil ikke komme på den avlastningen fordi at de vil ikke ha besøk av noen, de vil isolere seg. Dette er jo gjerne eldre brukere som er i risikogrupper nå. Men stort sett, så jeg har ikke fått noen klager inn. Så vi prøver å følge opp så godt vi kan, og når det gjelder digitale besøk, altså vi har fått nettbrett på alle sykehjemmene våre nå, sånn at det er mulighet til å ha digitale besøk for beboerne. Det er vel kanskje mest i omsorgsbolig pluss at de merker det der, at de ikke får besøk, og de ikke har de felles måltidene som de har vært vant til på samme måten. Og kjenne litt på det da. Men men der som alle andre, noen plasser er de preget av restriksjonene, men stort sett går det bra da. Så personalet prøver jo så godt de kan å gi gode opplysninger og informasjon og kompensere for dette. Med pårørende, det var neste spørsmål. Med de aller fleste har vi en god dialog, men det er mange som sliter fordi at ikke de kan besøke sine på sykehjemmen. De kan jo, vi har jo åpnet opp for at de kan treffe det her utebesøk, og at en selvfølgelig når de er på slutten av eller er alvorlig syk, så vil de jo få komme på besøk. Men ellers er jo den besøkskontrollen eller adgangskontrollen, den gjelder jo enda da. Men de ansatte opplever god dialog med pårørende. Så er det tillitsvalgt og verneombud, var det spørsmål, hvordan den dialogen var. Og der ble det laget til med tre møter, altså tre informasjonsmøter mellom rådmann og hovedtillitsvalgte. Altså tre møter per veke. Så det var ganske hyppig før påske og rett etter påske, og nå tror jeg de har gått ned til 1-2 møter, litt etter behov da. Nå har det jo vært rolig, og da ikke så mye nytt, og vi har fått
etablert klar disse tiltakene våre, så da har gjerne ikke behovet vært så stort. Nå har det mer gått direkte på barnehage og skole, og da har det vært egne møter med hovedtillitsvalgte og sektorvernombud for oppvekstsektor. Ellers er det jo også vanlig sektor, HTV og HVO, som det heter, for vår sektor også. Og der er de med, hovedvernombudet er med i forhold til når vi har gått igjennom de nye avdelingene, de nye tiltakene, sånn er med og godkjenner og ser at alt er ivaretatt her. Der har vi også hatt inne bedriftshelsetjenesten til å hjelpe oss. Så var det siste spørsmålet som jeg har notert meg, det var i forhold til sykefravær. Og det var ikke så veldig enkelt å svare på, for det er liksom hva du har å sammenligne med. For vi har ikke vært en kommune før. Så jeg kan ikke på en måte sammenligne med hva alvor var de tre første månedene i fjor. Men og sykefravær i de tre kommunene var ganske ulikt fra når vi gikk inn i alvor da. Og en, ja. Den var over 9 en plass, og rundt 8 en plass, og rundt 7 en plass. Sykefravær samlet sett for vår sektor de tre første månedene ligger på 10,7. Jeg tror det var 10,7 det var. Jeg er litt usikker på desimalen om det var 10,5 eller 10,7, men jeg tror det er 10,7. Så og det er jo et høyt tall, men på landsbasis så ligger jo sykefraværet i forhold til helse og omsorg på mellom 10 og 11%. Siste så lå det på 11%. Så jeg kan ikke si at sykefraværet, at koronasituasjonen har gjort noe med sykefraværet. Det kan jeg ikke si på nåværende tidspunkt. Men det var det beste jeg kunne klare å få fram av tallet. Ja, men jeg tenker du har svart godt deg på de som er kommet inn. Da har jeg Sølvi som ønsker ordet, og etterpå så har jeg Else Marie også. Så vær så god, Sølvi, først. Ja, jeg har jo lyst til å takke for grundig informasjon, og må jo bare si at jeg har lyst til i hvert fall å gi honnør til de som har jobbet med dette. Det virker veldig ordentlig. Jeg skulle gjerne ønske at mange nå kan gå inn og høre hva som har vært gitt av informasjon. Nettopp for det at kanskje spesielt på bestemte nett, så er det mange ting som har vært gitt uttrykk for, så rett og slett skremmer en del av befolkningen. Og ellers så i øyeblikket så sitter jo jeg trygt og godt på mørkveit, men helt trygg på dette, det er jo ingen av oss. Og det er jo sånn at det bør være sånn generelt en tankevekker, for vi har holdt på å reise verden rundt og har vaksine for alt mulig og tror at det er ingenting som kan ramme oss. Sånn tror jeg at vi har hatt det. Så vi må gjerne roe oss ned litt og tenke at vi har et stort ansvar alle for at dette skal går bra, både for tilsatte og for de som er syke. Men i hvert fall så føler jeg at kommunen har i hvert fall gjort hittil så godt de kan, og også legger til rette for å kunne møte større utfordringer. Så vi håper ikke, men så kan komme. Takk. Ja, ja.
Ja, vær så god, Else Maria. Ja, takk for det. Jeg hadde også tenkt å starte med en blomst til kommunalsjefen og dine medarbeidere, så du har under deg gjort en kjempejobb. Og jeg håper at både du og de andre får litt tid til å hente dere inn igjen. Ja, det skulle være helt overarbeidet. Ellers var det en annen ting jeg tenkte på, det var det med nettbrett. Er det liksom på hver avdeling, eller jeg tenkte spesielt på de som er demente, så kanskje, jeg vet i hvert fall at det har vært litt problem at de ikke har fått besøkt de, og ikke, så vet de ikke noen ting, men jeg vet ikke hvor mye det er på hver sykehjem av nettbrett. Ja, det skal i hvert fall være tilstrekkelig at alle kan få bruke det og når de har behov for det, men det som du sier, det er ikke alle dette egner seg så godt for, selv om de får hjelp. Så det erstatter jo ikke et vanlig besøk. Nei, men i hvert fall bra å høre at det er noe vi kommer rundt omkring. Jeg har bare lyst til å tilføre at jeg tror at det er Sanitetsforeningen som har donert, eller som har gitt nettbrett til to av institusjonene. Så jeg synes det er veldig kjekt og fint gjort. Et godt tiltak, synes jeg. Veldig bra. Ja, da ser jeg faktisk ikke noen flere her. Da er det et forslag til vedtak i melding og orienteringer, og det er at i sak 1620, melding og orienteringer, og det er rådmann sitt fremlegg til vedtak, er at melding og orienteringer har vært tøyk ned til orientering. Vær så god. Har du noen som ønsker ordet? Var det meg du spurte? Nei, jeg hørte ikke noen ønske ordet her. Jeg hørte noe, men nei, det har jeg ikke hørt. Da går vi til votering da, og da begynner vi på samme måte som sist, altså vedtaket har jeg lest opp, og går først til Sølvi Gripsgaard Knudsen. Ja, støtter vedtaket. Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Roy Bø. Ja. Tore Helland. Ja. Kirsti Gjetle Floen. Ja. Mai Irene Vergeland. Ja. Og undertegnet og støttet det. Da er vi ferdig med sakslisto. Ståle! Nei, det var jeg ikke. Beklager. Jeg nå hoppet jeg for raskt. Nå tok vi den første orienteringen til. Det er jo klart du skal ha en orientering til, Jenny. Beklager som eget. Ja, jeg hadde lyst til å si noe mer. Og jeg hadde lyst til å si noe mer i denne saken. Nei, men den andre strekpunktet. Ja, selvfølgelig skal du få lov til det. Nå må jeg bare si at nå tok vi første strekpunktet, for dette ble såpass langt. Og det er helt klart vi har et strekpunkt til her. Da får vi ta en ny spørsmålsrunde når du har orientert om det. Det er til og med utvalgslederen som har vært med og spurt etter dette, så dette burde han ha husket. Så vær så god, Leni, en orientering om framdrift i de politiske sakene. Vær så god. Ja, det jeg tenkte, altså, det skjer jo en del endringer nå i forbindelse med koronasituasjonen, og vi er nødt til å, ja, vi har jo ikke kunnet hatt normal drift, og dette med møtevirksomhet og framdrift i prosjekter har vi ikke kunnet, altså da har vi måttet skjøve på da. Så i forhold til det som Hogne Haugstad informerte om i forrige møte om medvirkningsprosessen i forhold til kommuneplanarbeidet og kommunedelplanarbeidet som skulle starte opp nå i vår, det blir utsatt til høsten. Det er ikke så lett å møte folk sånn. Ja, i en medvirkningsprosess så må en jo møte folk. Sant? Altså, ellers blir ikke det en god medvirkningsprosess heller. Sånn at det er besluttet at de må vente til høsten. Men planprogrammet for samfunnsdelen, den er ute på høring nå. Framlegg til planprogram, og det skal jo oppstå sak i kommunestyret i juni.
Når det gjelder kommunedelplanen for helse, sosiale omsorg, så er jo etter planen at et planprogram, et framlegg til et planprogram skal legges fram i politisk grunde i juni, og kommunestyret skal bestemme om planprogrammet skal ut på høring. Det er mulig at den saken må utsettes til første møte etter ferien. Jeg klarer ikke helt å se hva vi klarer å få til nå, men for at den saken må jo være klar i slutten av mai, da, hvis den skal nå de politiske rundene i juni. Men det er, jeg vil bare varsle om at det er mulig at den blir rett over ferien. Så det var jeg forhold til da. Og så er det jo sånn at det som skal styres etter nå, er jo de planene som er vedtatt i de tre gamle kommunene. Det er det som er vedtak. Så kommunedelplanen fra Radøy og fra Lindås, de er jo gjeldende inntil noe nytt er bestemt. Og så fra Meland så er det ikke kommunedelplan for dette området, som er, men det finnes et strategidokument fra 2012 som ikke har status som kommunedelplan, men det har Jeg tror at vedtaket står det at formannskapet tok det til orientering, for å si sånn. Sånn at, men det er i hvert fall de dokumentene vi har, så vi vil samle i et eget mål- og strategidokument og ligge frem for politisk nivå før ferien. Den skal ta det opp til strategisamlingen med formannskapet i slutten av mai. Den strategisamlingen med formannskapet skulle jo egentlig vært nå 16. april, men den er utsatt til slutten av mai. Sånn at det er jo det som er gjeldende, og det som er det fine med det, at de er jo veldig, veldig like disse planene, sånn at det er gjerne ikke så veldig vanskelig å samle det i ett dokument. Og det vil jo også være førende opp mot økonomiplanarbeidet. Så var det ferieretningslinjer for personer med hjelpebehov. Det ble jo et stopp i dag, for det var jo akkurat rett før det brøt løs her med koronaen. Så da ble det jo stopp i, men det arbeidet er jo satt i gang igjen nå. Egentlig skulle jo det være klart før det skulle være klart sånn at det skulle til vedtak i juni i kommunestyret. Nå jobber de på, men som sagt, det skal være det andre referansegruppemøtet var planlagt til 12. mai, og da kommer egentlig nå til å være det første referansegruppemøtet. Så vi har vært nok forsinket i forhold til den da. Så er det, vi ser jo bare nå, det er jo ikke alle møter gjerne som egner seg like godt for sånn Teams. En får kanskje ikke samme nytten ut av det, så man bruker gjerne litt lengre tid på ting enn hva en gjør ellers når man må nytte Teams. Selv om det er et godt alternativ til å ikke ha møte for oss her. Og så var det den forskriften om venteliste og langtidsplass i sykehjem som skulle gjøre noen endringer på. Og det, nå husker jeg ikke helt hva som sto akkurat i vedtaket der. Men det var i hvert fall at det skulle opp til kommunestyret før ferien. Og det kan vi egentlig klare. Men jeg vil anbefale at vi utsetter til over ferien, fordi at da kan vi ha en enda bredere medvirkningsprosess på det. Så om vi først har tatt det igjen, så er det godt å gjøre det veldig ordentlig, tenker jeg. Så
det har jo egentlig ikke så, bør ikke ha noe voldsom praktisk betydning om det er i juni eller, eller rett over ferien. Men det, det bestemmer det, vil det vi skal gjøre det utifra med tid, så det forutsetningen som vi klarer nå, kan nå, så, så gjør vi det. Men fra prosjektlederens side så, så er det ønskelig at det blir utsatt til over ferien. Så det er egentlig, det ønsker jeg en tilbakemelding på hva det vil. Da tror jeg har tatt det som var. Ja. Så jeg hadde tenkt å si, er det noen spørsmål? Da har vi spørsmål fra Sølvi Knudsen først, og så Mairen Vergeland etterpå. Ja, jeg har en kommentar til den feriesaken. Og jeg kjenner veldig på at den er viktig å bruke tid på, sånn at alle som var tenkt involvert i den saken, at, at den virkelig får til noen fornuftige samlinger om det. Altså, det er en sak som en har hatt veldig lenge på vent. Så jeg tenker at det er bedre å vente litt til å få det skikkelig gjort. Og sånn i farten så tenker jeg også med den siste saken, men den feriesaken synes jeg er veldig vesentlig at påvirkningen får gå en ordentlig gang. Ja, takk. Jeg kan jeg bare svare akkurat på det? Det er jo min mening også, eller vår mening også, at det er mye bedre å bruke litt lengre tid på den. Og så er det sånn at før sommeren, den sommeren i år er jo spesiell. For at det er jo noe med personalsituasjonen, for vi vet aldri hvor tid det kan blusse opp med korona. Sånn at det vil ikke være den muligheten med ferie i år som det er mulighet andre år. Hverken for oss som jobber eller for brukerne. Sånn at det er spesielt i år, og da må vi jo ta med, tenker jeg. Ja, takk. Ja. Det som er spørsmålet mitt i forhold til den saken er at hva står der i kommunestyrevedtaket? Det står faktisk i kommunestyret at rådmann skal legge fram sak om ny forskrift innan 1.7.2020 med utgreiing av blant annet følgende endringer. Og da er det spørsmålet om vi må ha en protokolltilførsel i dag, Leni, som utsetter det, og om vi kan utsette det i forhold til kommunestyret, eller om det er kommunestyret selv som må utsette den fristen, rent sånn formelt. Nå sitter Tove Mette her, hva tenker du? Det er ikke mye. Nei, jeg tror det er Leni må være den som svarer på det. Ja. Jeg tenker at en innstilling, altså det er jo på grunn av koronasituasjonen, sånn at alle ting blir jo tatt opp i formannskap og kommunestyre, som blir forsinket nå på grunn av koronasituasjonen. Og da, jeg mener at det skal være kommunestyret 14. mai, hvis ikke jeg husker helt feil. Så da mener jeg at det må tas opp der også. Ja, men betyr det at du tar det opp som en sak der, eller skal vi skrive en protokolltilførsel på denne orienteringen som jeg var i ferd med å avslutte uten at du fikk gjort det du skulle, og det beklager jeg sterkt igjen. Skulle vi ha skrevet en protokolltilførsel her, at vi tilslutter oss kommunalsjef helse og omsorg sin forespørsel og innstiller til kommunestyret og utsetter det vedtaket, altså fristen i vedtaket i sak 02819 til for eksempel 1. september. Ja, hvis det passer med kommunestyret at det er i slutten av
Ja. Det er vel ikke i slutten, er det i slutten av august? Ja. Men det skal jo først gjennom HO først, antar jeg, før det skal i kommunestyret igjen. Hvis du tok først de tiende, så er vi sikre på at vi får det innenfor kommunen, sant? Ja. Så, og så, ja, det er veldig, veldig gjerne at det står i protokollen. Ja, men da skal vi klare å få det til. Da har jeg Mairen først, og så har jeg nå må jeg sjekke meg her. Nå har jeg, hadde jeg Sølvi, så er det Mairen, og så er det Sølvi igjen, og så er det Kjersti. Så da er det Mairen først, hvis jeg ikke har hoppet over noen. Det går fint. Et spørsmål da knytt til det med brukere og med utviklingshemming og ferie. Kunne du ha sagt noe om hvordan ble det da praktisert hvis vi utsetter det, og gitt at denne situasjonen er som den er nå, at ikke alt blir omkalt fra atra, men at vi på en måte greier å svelge under det og sånt. Og så punkt to, så vil jeg jo si at vi er jo selvsagt, tror jeg, veldig interessert i at ting ble gjort grundig og på en måte tilfredsstillende. Og ikke minst altså brukerinvolvering eller en god medvirkningsprosess er jo veldig viktig. Og da var det jeg egentlig lurte litt på den forskriften, sant? For dette, det er jo akkurat om sommeren, er jo kanskje ikke så mye medvirkning som kan skje. Men selvsagt, det er ingen vanske med å utsette noe sånn at det har vært bedre, et bedre resultat. Takk. Ja, jeg kan svare på det siste først. For, så får vi noen måneder mer før på en måte det blir sommer. For at saken må jo være ferdig i slutten av mai, hvis den skal opp i juni. Så en får jo litt, en får en måned mer før ferien starter, så en kan ha medvirkning. Når det gjelder ferie, så er det sånn at vi kan ikke sende noe av personalet vårt på ferie med noen brukere, sånn som situasjonen, så uavklart som situasjonen er. Og det vet jeg at andre kommuner har gjort, og jeg vet at Bergen kommune gikk ut og opplyste om det også. Det er ikke tilrådelig hverken for noen, for å si det sånn, aller minst for brukerne. Vi må ha tilstrekkelig med personell som ivaretar de brukerne som er igjen også. Ja, svart. Du har svart deg, sant? Ja. Det var Mairen, og da er det, eller tok jeg feil nå, og så er det Sølvi. Ja, det er tilbake til den ferien. Altså, jeg tenkte jo at ferien før i år, altså da snakker jeg om ferie, i ferietiden, den vil jo være for sen uansett, for det er jo ikke annerledes for mennesker med utviklingshemming eller oss andre, at hvis du skal noe, så må du jo bestemme deg i god tid. Og da tenkte jeg, da hadde ikke en hatt muligheten til uansett. Så, jeg håper jo at en ikke er veldig opptatt av 25. juni i den saken heller. Men jeg håper at det har vært noenlunde klart, sånn at når en skal jobbe med budsjettet for neste år, for at, jeg tenkte jo at dette kan også være et økonomisk spørsmål, så bør en i hvert fall ha noe så en har vedtatt, så en har en anelse om det er noe en skal sette av noen penger til, eller hva som helst. Og så er det jo også sånn at, altså jeg opplever jo at vi egentlig er i en spesiell situasjon resten til året, men en må heller ikke glemme at dette her opplegget med dette som blir kalt ferie, er jo også snakk om en fritid, det kan jo være reiser, det kan jo være en helg. Men alt dette her føler jo jeg er en del av hele prosessen, altså innhold i det en skal diskutere seg frem til.
Så jeg er igjen veldig opptatt av at en bruker den tiden en trenger. Ja, da er det Kjersti, vær så god. Ja, jeg støtter den fullt ut, Sølvi. De ber med gode prosesser, og så tenker jeg at jeg synes det er verre å love noen ferie i år, og så må det kanselleres på grunn av at vi ikke har personell som kan være med. For alle tror vi helse vi innstiller på å være i beredskap. Og så må vi kanskje tenke på at kanskje vi må bytte litt arbeidsplasser hvis vi skulle få et stort smitteutbrudd. Så jeg synes det er bedre at vi utsetter disse her, og så jobber vi bare med det videre. Takk. Ja, da er det. Jeg lurer bare på et endringsforslag her i forhold til at vi tar inn den saken rundt å utsette den fristen. Om jeg bare skal legge den inn i møteportalen i utgangspunktet. Og er alle på møteportalen nå? Slik at en kunne ha sett den, sånn at en kunne ha sett den, det forslaget. Selvfølgelig også lese det for all del, det går jo selvfølgelig også an. Men vi må faktisk ta den opp til votering igjen på nytt da. Er det noen som har kommentarer til det? Nå er jeg på høytaler. Jeg har skrevet at jeg vil si noe til deg. Ja, jeg, nå sitter jeg og jobber med vedtaket samtidig, så det er helt fint. Jeg skal flytte meg i mellom noen skjermer her nå. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, men jeg tenker at jeg i hvert fall såpass klar i toppen enda at jeg kan høre det som ble lest. Ja, jeg kan jo også, hvis Leni går av den delingen, så kan jeg jo også dele hva jeg foreslår er vedtaket. Men det er klart vi må ta opp igjen til votering, for jeg var jo veldig kjapp i sted med å bare ta ett strekpunkt. Så jeg ber om at vi kan votere på nytt da, og at folk kan tilslutte seg det. Men jeg kan jo dele dette her med dere, og så kan jeg enten legge det inn i møteportalen, eller jeg sender det til Leni, og så setter hun det inn i saksframstillingen da. Skal jeg dele det med dere det jeg har tenkt? Det nikkes, ser jeg i benken, selv om det er bare tre stykker jeg ser da. Ja, ja. Så skal vi se om jeg finner fatt i det her. Da skal det være delt med dere. Nå er det kun Sølvi jeg ser, så hvis hun nikker nå at det er delt, så blir det bra. Og da foreslår vi at i sak 01620 så har melding og orientering har vært teknet til orientering, tilførsel til rådmanns forslag til vedtak. Etter orientering fra kommunalsjef L. Dahle innstiller HO til at fristen 1.7.2020 i sak KO8-2019 ble utsatt til 1.10. skal det stå der, det skal jeg ordne med en gang. Det er så greit når dere ser. Med bakgrunn i situasjonen med koronahantering i Alver kommune. Bør vi her, Leni, skrive at saker må takast opp i kommunestyret? Eller skal vi skrive innstiller til kommunestyret? Nei, da tar jeg den videre til kommunestyret, ja. Tenker jeg. Da tenker jeg det står noe mer her, sant? Nei. Nei. Da legger jeg den inn i portalen, i utgangspunktet. Og så tar du den saken videre utifra det som da ligger der i portalen. Da er det sendt inn i portalen. Sånn. Da er jeg tilbake her, antar jeg. Og nå kan dere sikkert se meg også. Nei. Skal vi da ta det nye forslaget i sak 1620, det vil altså si at det vedtaket som jeg klarte å dra igjennom på første kulepunkt, vi tar det opp igjen sånn at vi får ett vedtak i protokollen som håndterer begge kulepunktene. Jeg beklager igjen at jeg var for kjapp, det var ikke meningen. Men det er jo klart at jeg savner dere og middagen og fiskegratenger dette her, så det var nok en tanke som lå bak å være så raskt på labben her.
Då föreslår jag att vi går till votering, visst inte någon har. Jo, jag har skrivit mig in i namn. Ja, där har du kommit. Nu lagde du något annat över dig, Sølvi. Varsågod. Nej, alltså, jag føler att jag vill ha en avklaring også i forhold til dette med ferie. För att jag bara har fått har läst en eller annen plass att den saken ska upp i kommunestyret i juni. Och hvis det är också en sån officiell greje, så syns jeg at det är viktigt att vi säger något om att vi vill heller att den saken ska upp i ett kommunestyremöte senare för att den ska få ja, den behandlingen så en avhängig av i forhold til referansegruppemøte og så videre. Men dette vet Leni bedre eller meg, for jeg klarer ikke å se før meg hvordan det vedtaket så ut ja, i forhold til tidsfrister. Ja, det svarer jeg, Ståle. Ja, vær så god. Ja. Det var ikke et vedtak i forhold til det, for det var en orienteringssak. Det var en orienteringssak om et administrativt prosjekt som skal legges fram for politisk beslutning. Sånn at det blir framdriftsplan i det prosjektet som blir endret nå på grunn av koronasituasjonen. Så det som var vedtaket deres var jo at det tok det til orientering. Sant? Det var ikke en sak. Det ser så skeptisk ut. Ja, altså, jeg følger deg igjen i at dette var en orientering som, om en fremdriftsplan, og ikke en vedtatt leveringsdato på et vedtak. Det var derfor ikke jeg tok det med, for jeg tenkte det samme som Sølvi, og så var jeg inne og lette på portalen i Hu og Hast, og derfor var jeg litt vekk en stund. Sånn at der har vi ikke noe politisk vedtak vi kan følge opp sånn sett. Man kan ikke det skrive i den saken her nå at det har fått orientering om at tenkt framdriftsplan i forhold til prosjekt ferieretningslinje blir forsinket eller blir utsatt. Og så kan få med det som du nå sier, Sølvi. Kunne det da være noe? Skriv utvalgsleieren, Sølvi, skal vi se om vi får ned noe, hvis dere har litt tålmodighet med meg. Hva kalte du da, Lene? Orientering om framdrift i ferieprosjekt i hermetegn? Nei, om prosjekt, hva var det, ferieretningslig, vel, jeg må bare se for å få det rett. Retningslinje feriereiser for personer med hjelpebehov. Prosjekt retningslinjer. For? Feriereiser for personer med hjelpebehov. Kirsti, kan jeg bare få si noe angående den feriereisen? Ja, vær så god. Ja, jeg er jo med i den referansegruppen, for det eneste som er gjort der, det er jo at vi har satt ned en referansegruppe der du har folk fra, medlemmer fra Eldrerådet og Rådet for mennesker med nedsatt funksjonshemming. Så vi er jo ikke kommet i gang med dette prosjektet i det hele tatt. Og det ser jeg også kan være litt vanskelig at vi klarer å få det til før sommeren. For dette skulle ha begynt på i mars. Ja. Men det skulle være et møte i dag eller i morgen. Det er møte i prosjektgrupper. Ja, men referansegruppene skulle begynt i mars. Ja, det er 2 måneder forsinket. Ja. For det var det jeg nevnte i sted, at
det første referansegruppemøtet blir det som var satt opp som det andre møtet. Det blir nå det første, og det blir 15. mai. Eller 12. mai. I hvert fall i midten av mai. Midten på mai. Leder, jeg lurer på om du kan skrive i stedet for god kvalitet, god involvering. Ja. Litt øyeblikk. Hva sa du igjen? Vært utsett for å sikre god kvalitet og involvering. Ja da, ja da, du kan ta begge deler med, men involvering er jo veldig viktig. Ja. Da skal vi se her, vi skal få dette dra til en gang til. Da skal dere få se en ny tekst. Er dere klar? Ja. Det var en veldig... Skal vi se her. Da var jeg inn igjen. Dere hører meg? Ja. Ja, da prøver jeg å dele en gang til deg. Det var jeg som ble kastet ut av Teams. Da skal vi se om jeg finner igjen det dokumentet. Der har vi det. Eller da noen som kan... Er du der? Vi er her, Sølvi. Det er lederen som har forsvunnet. Er du inne igjen, Ståle? Ja, da er jeg tilbake, men det ser ut som at når jeg prøver å dele noe, det blir kastet ut av Teams. Ja, ok. Da spør jeg dere om jeg kan lese det jeg har skrevet i tillegg til det dere så i sted, så skal jeg legge det inn i møteportalen etterpå som forslag. Er det en grei måte å gjøre det på hva dere bekrefter det? Ja. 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 Det går fint. Ja, det var ingen som noe imot det, så da gjør vi det på den måten. Da leser jeg hele vedtaket på nytt. Sak 1620. Meldinger og orienteringer var tekne til orientering. Tilførsel til rådmanns forslag til vedtak. Etter orientering fra kommunalsjef
Leni Dahle innstiller HO til at fristen 01.07.2020 i sak K28-19 ble utsatt til 1.10.2020 med bakgrunn i situasjonen med koronahåndteringen i Alver kommune. Orientering om prosjekt retningslinjer for feriereiser for personer med hjelpebehov. Helse- og omsorgsutvalget, altså HO, ønsker at dette prosjektet også må ha en framdrift som sikrer en god sakshandsaming, slik at dette også kan være utsatt i tid for å sikre god kvalitet og involvering. Administrasjonen kommer til å ende med en ny orientering om endret framdrift. Er det da noen som har ønsket noe da? Vær så god, Mairen. Ja, ikke helt fint at det har så ikke noe til det. Men nå sier vi jo noe konkret om en sak som vi liksom sier at kan utsettes. Hva med den andre om sykehjems, altså forskriften om langtidsplass der? Det er jo den vi har sagt i sak 28-19. Den ble utsatt til 1.10. Det er to punkt her. Det er ett punkt på den saken, og så er det ett punkt på den saken om prosjektretningslinjer for ferie. Alles klar, helt i orden. Yes, kan vi da gå til votering på nytt igjen i den mest kompliserte saken vi hadde i dag i Teams? Ja. Jeg ser ingen som har skrevet seg på noe mer. Da prøver vi det. Så satser vi på at Leni forstår hva utvalgslederen og utvalget mente. Da begynner vi nedifra. Sølvi sier ja. Henrik Weber. Ja. Else Marie Skartvedt Dahle. Ja. Roy Bø. Ja. Tore Helland. Ja. Kirsti Geitle Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og undertegnet sier ja til det. Da skal jeg legge den inn i politikerportalen etterpå. Da, Leni, hvis ikke du har noe mer nå, at ikke jeg avbryter deg i utgangspunktet, hva tenker du nå? Ja, nei, det var da jeg hadde på agendaen, så hvis jeg har svart ut da, så jeg hadde fått spørsmål, så har ikke jeg noe mer som... Nei, da vil jeg takke for et godt møte med alle sammen. Det er en utfordrende tid både for samfunnet vårt og også for oss politikere som skal gjøre både vedtak og alt. Jeg synes dette fungerte på en relativt grei måte hvis ikke utvalgslederen da hadde prøvd å få gjennom et vedtak om orienteringen før administrasjonen var fått gjort seg ferdig. Nå har vi rettet opp i det. Takker for gode orienteringer. Det virker som administrasjonen i Lindås kommune med kommunalsjef Alva kommune, takk Leni, har god kontroll på denne håndteringen utifra de orienteringene vi hører og utifra de svarene vi har fått nå. Ellers må jeg jo bare tilslutte meg det andre utvalgsmedlemmer her sier, at dere burde egentlig også ha fått en god blomst fra oss. Det får vi ta når vi en gang møtes igjen, kanskje til høsten eller før. Så hvis ingen har noe mer nå, så vil jeg takke for et godt Teams-møte, og det har vel vist seg også i dette utvalget at hvis vi får noe fremover som vi er nødt til å ta opp og få gjort, så ser det ut som at vi skal klare å håndtere det også i utgangspunktet i en del saker. Sånn at da venter vi bare på neste møteinnkalling, om den da blir på Teams eller den blir at vi møtes i et møterom, det får jo da disse retningslinjene fremover, og hva kommunelegen og sentrale myndigheter mener om hvordan vi skal drive det politiske arbeidet. Så da ønsker jeg alle en fortsatt god dag, en god tur frem mot mai, så blir det en vakker vårmåned, men selvfølgelig annerledes enn det vi normalt sett er ferdig. Så da sier vi takk for oss, Leni. Takk til Tove Mette som har vært en medlytter her lenge, og til Arthur som har fulgt oss. Det var kjekt å se fjesene dere har satt, og så snakkes vi snart. Ha en god dag. Ha en god dag. Ha det bra.